Vi skal lære å tegne rette linjer inn i et koordinatsystem, og en måte å gjøre det på, det er ved hjelp av stigningstall og konstantledd. Dere husker kanskje at den generelle formelen for en rette linje er y lik ax pluss b, hvor a var det som vi kalte for stigningstall, og b var konstantleddet. Konstantleddet, det er der som grafen skjærer y-aksen. La oss starte med å tegne den første linjen her. Det første vi ser på, det er konstantleddet. I dette tilfellet her så er konstantleddet minus 2, og da finner vi minus 2 på y-aksen. Minus 2 på y-aksen, det er her, så jeg setter et kryss på minus 2. Så holder jeg pennen min på det krysset, og så ser jeg hva stigningstallet er. Stigningstallet er i dette tilfellet 2. Jeg holder pennen min på krysset, og så går jeg en enhet i positiv x-retning. Siden stigningstallet er positivt, så går jeg opp. Jeg går 1, 2 enheter opp. Der som jeg stopper, der setter jeg et nytt kryss. Jeg har gått ett steg i x-retning og 2 steg i y-retning. Når vi tegner linjen, så tegner vi den mellom disse to kryssene. Da kan vi gå videre til neste linje. Vi kan tegne den inn i samme koordinatsystem. Vi starter med konstantleddet. Konstantleddet finner vi der som linjen skjærer y-aksen, så vi må finne 5 på y-aksen. Det er her, så setter jeg et kryss her. Jeg holder pennen min der som krysset er, og så ser jeg hva stigningstallet er. Det er minus 3. Jeg går en enhet i positiv x-retning. Siden stigningstallet er negativt, så må jeg gå nedover. Og jeg går 1, 2, 3 enheter nedover. Der som jeg stopper opp, der setter jeg et nytt kryss. Jeg gikk en enhet i x-retning og 3 enheter ned. Da kan vi tegne linjen mellom disse to kryssene. Sånn kan vi tegne rette linjer ved hjelp av stigningstall og konstantledd.